Jeg har ikke råd til å dra på juleturné i år. Det det bare å glemme. Jeg håper at det norske folk forstår at jeg må holde meg hjemme. Hver eneste konsert koster minst en halv million. Ingen har jo råd til det, og jeg utgjør selv både band og produksjon. Så det ikke mulig å kutte meg ned. Skulle gjerne reise rundt med englekor, symfoniorkester og et eget band. Bygd en replika av Bethlehem, isopor og turné fra Kirkenes til Kristiansand. Men hvordan i all verden skal jeg ha råd når selv mitt eget minste honorar er på stasilen til USA-nivå? Da er jo konklusjonen sørgelig klar. Jeg har ikke råd til å dra på juleturné i år. Det det bare å glemme. Jeg håper at det norske folk forstår at jeg må holde meg hjemme. Jeg kunne søkt støtte fra den norske stat. De deler ut penger etter ordentlig skjønn. Raja står med lommebokapparat og mer enn villig til å betale min lønn. Men det grenser for hvor langt jeg vil gå. Det heldigvis ikke fullt og galt fatt. Støtte til juleturné må jeg aldri få. Det virkelig ikke derfor jeg betaler skatt. Hei hei, jeg er satiremannen. Hei hei, hei hei. Hei hei, jeg er satiremannen.